Alexander Rybak, velkommen hit. Så hyggelig for... Ja. Hallo. Nå det jo sånn, og når man ser litt tilbake på disse bildene, så ser man at du har jo allerede hatt en ganske lang karriere, siden du slo gjennom i 2009, og en veldig europeisk karriere. Du har vært stor i mange land. Og nå forlater du Europa. Jeg vil si jeg mer Norge-basert også, selv om jeg nå skal til Chicago. Ja, for du skal til Chicago. Ok da, jeg skal til Chicago. Men hva opplegget? Du skal gå på skole? Fredrik, det her et nytt kapittel i livet mitt. Det så gøy. Det kjempegøy. Det rett og slett masterstudier i... Det sies at det topp 3 beste filmmusikkskolene i verden. Så jeg så privilegert. Det kjempegøy. Jeg føler at jeg allerede har fått ny familie. Og det online, og så kommer mamma i bakgrunnen med sånn rekesmørbrød, ikke sant? De ser jo først og fremst kjærlighet, da. Jeg blir litt flau, men enn så lenge så har jeg liksom ikke fått noe kjeft for det. Du har jo beveget deg innenfor mange sjangere, du har jobbet i mange land, du har gjort utrolig mye i de årene som har gått siden du slo igjennom. Jeg sa jo innledningsvis her også at det kom med en pris, og da tenker jeg på et innlegg du delte i sosiale medier tidligere i sommer. Ikke sant? Som var jo for mange veldig overraskende, også for meg. Og det var i hvilken grad du har vært rett og slett pillemisbruker og spist for mye medisiner. Det startet jo med noe som skulle hjelpe da, på søvn. Altså, jeg en høyst sensitiv person. Det sånn som jeg vurderte i sted å liksom prøve å være laid back. Altså, man ser så kul ut når man... Men det ikke meg, altså, jeg på høyalert hele tiden. Og når man med på verdens største musikkonkurranse, og så sensitiv som meg, så har man ekstremt vanskelig for å sovne. Og det veldig viktig å sove når man skal bruke stemmen, spille fiolin, generelt fungere da, som menneske. Så nå vi rundt 2009 og gjennombruddet med Fairytale? Ja. Så fikk jeg litt hjelp med sovepiller, veldig uskyldig, veldig liten dose. Og så plutselig forsvant alle disse konstante plagene med at ingenting var bra nok, at jeg stopper meg selv i talen, at jeg glemmer å puste. Alt bare forsvant den siste halvtimen før jeg sovna. Jeg tenkte, dette livet. Og så ballet det seg mer og mer på de neste årene. Når var det du skjønte at du hadde en eller annen form for avhengighet? Det skjønte jeg aldri. Jeg skjønte med en gang at dette vil jeg gjerne holde på med daglig, helst. Men jeg tenkte ikke misbruk, avhengighet, jeg bare tenkte at jeg har funnet den pillen som gjør meg hel. Men altså, det jo mange som tar en sovepille iblant, og som klarer seg helt fint med det. For deg så har det tydeligvis hatt en veldig påvirkning, også kanskje på personligheten din, eller? Ja, du gæren. Det jo... Også... Legene mine de advarte meg jo hele tiden. Problemet at jeg hadde litt flere leger i ulike land, og jeg selvmedisinerte meg. Da. Jeg var helt sikker på at dette trengte jeg. Så når jeg ikke fikk det av den ene legen, så spurte jeg om den andre, og det ikke bra. Men hva gjorde du med personligheten din? Ja, når jeg tenker meg over det, alt som noen har hørt om i media, da, alt som jeg har liksom, hvor jeg har slengt buen på Lotta på Liseberg i bakken, hvor jeg har skjelt ut en lydmann, hvor jeg knakk hånda mi i en vegg etter en lydmann. Det ikke noe sammenheng her. Så tenker jeg at alt det har jo skjedd på kveldstid, da den siste rest av sovepillen dagen før har gått ut. Før du har fylt på med mer? Ja, i de siste liksom 2-3 timene når kroppen sin, nå det virkelig på tide. Så, og det har jeg merket også på folk som har vært sammen med, hvis folk har bodd sammen med meg og sånn. Når jeg kommer hjem 8:00 på kvelden, så det bare én ting jeg i underbevisstheten tenkte på da. Og det var for sovepillen din? Ja. Hva slags kjæreste ble du da?
Jeg skrev mange fine sanger. Men igjen, en jente, altså en sunn jente da, vil jo veldig gjerne snakke med kjæresten sin, uansett om hvor sent det på kvelden. Men så var det da, at jeg kom hjem fra en lang konsert klokka 10, og det var veldig hyggelig å se henne, men jeg ville helst bare sette på en film, for jeg visste hvor irritert person jeg var da. Har du vært åpen om dette? Altså, har du, i forhold til, for eksempel i forhold til kjæresten din, har hun da forstått at du holdt på med dette her, eller har du liksom skjult det litt? Ja, problemet at jeg har ikke vært åpen om dette med meg selv. Det det som var det største problemet. Det først i fjor at jeg skjønte dette her. Hva med foreldrene dine? Hvordan reagerte de på det? Ja, alle prøvde å hinte, men det som med det meste andre at det ingen andre enn deg selv som kan starte en så vanskelig prosess som å kvitte seg med noe som man tror skal redde deg. Du bestemte deg jo, så vidt jeg har forstått, for at du ville vende deg av med dette, du ville slutte med det, og da la du en plan. Hvordan så den ut? Altså, det jo det jeg sa med at man fornekter hva som egentlig roten av problemet. Så da jeg virkelig begynte å eskalere, og jeg fikk masse plager med magen og sånt, jeg klarte etter hvert ikke å gå på dagtid, så begynte jeg å gå sånn, og da fikk jeg også ryggproblemer, og så da begynte jeg, det ikke Alexander som går på gata, det var litt for tidlig for det der, ikke sant? Og da begynte jeg å skjønne at det her, jeg må komme til bunns i det her, og så hadde jeg premiere på musikalen min i fjor, og det liksom det største en komponist kan oppleve, å få sin egen musikal oppført. Det var så mange millioner kroner budsjett, og det var et fantastisk konserthus og sånn, og da skulle jeg bli frisk. Men jeg nektet å innse at kanskje jeg skulle kutte ut noen medikamenter. Så jeg begynte å turnere rundt ulike leger rundt om i Europa og ta gastroskopier og alt mulig, og alternative leger og alt mulig rart. Jeg brukte alt for masse penger på det, og ble helt besatt. Og igjen, det mest innlysende skjønte jeg ikke før i slutten av i fjor. Og da var det for sent. Jeg kunne ikke begynne å både trappe ned og gjøre en kjempebra rolle i musikalen min. Så da gjorde jeg noe helt annet. Så da begynte jeg på Valium, som for meg virket som sovepiller. Så sa jeg til meg selv at ok, nå skal jeg bare pøse på, og i januar så skal jeg si nei til alle jobber. Og jeg skal kun fokusere på å gradvis trappe av, og så bare kutte ut alt. Og det var det verste jeg har opplevd, men samtidig var det det beste også, fordi det var etter en plan. Da. Det å vende seg av, hvordan kjentes det for kroppen din rent fysisk? Jeg hallusinerte masse. I januar, februar. Jeg hadde helt sinnssyke kramper. Jeg sov jo selvfølgelig i beste fall 2 timer da, om natta, og da var det mareritt hele veien. Og mamma har noen morsomme filmklipp hvor jeg sier, mamma, kan ikke du fjerne de maurene som krabler på tennene mine? Men bare, nei, Alexander, du har ikke noe maur. Jo, kom igjen, mamma, please. Du fikk for deg at du hadde maur på tennene? Ja. Du, Alexander, du nevner familien din. Du jo født i det som i dag de fleste kaller Belarus, eller Hviterussland. Hvordan det nå? Hvor sterk den forbindelsen mellom dere som bor i Oslo, og familien du har der nede? For du har fortsatt familie der nede, har du ikke det? Ja. Nå som det såpass dramatisk der nede, hva slags kontakt har dere? Altså, det har ikke nok forandret seg, fordi jeg har alltid hatt god kontakt med familien min der nede. Og du skal se, pappa, det veldig hjertevarmende. Man ser han jeg bor jo hos pappa og mamma nå. Så hver morgen så hører jeg at han spiller trekkspill og piano på Skype for mammaen sin. Så det joiner jeg av og til, ja. Det veldig hyggelig. Og da snakker ikke de så mye om politikk og sånt. Og jeg har jo blitt oppfordret selvfølgelig om å si noe høyt ut, men det veldig lett å falle inn i fellen at man
snakker om ting man ikke vet så mye om. Jeg føler at man må som profilert person, så skal man jo helst virkelig sette seg inn i en sak. Hvis man er virkelig, virkelig flink, så skal man sette seg inn i en sak, og så skal man si sin mening, gjerne at hvis det er til nytte, da. Eller så må man da, hvis man føler man ikke har tid, så må man vente til man har satt seg virkelig inn i det, før man begynner å snakke om ting man ikke vet noe om. Du har jo kanskje, du har vel brent deg litt også, for jeg husker for mange år siden så var det et bilde av deg og Lukasjenko, tror jeg, altså presidenten. Jeg har ikke brent meg litt, da var det han som arrangerte en konsert, og det var så rart å liksom nekte å bare, ja, jeg kan gjerne komme, men jeg gidder ikke å stille opp med bilder med arrangøren. Så det er... Ja, jeg kan ikke brent meg. Nei, men du fikk mye kjeft? Ja, jeg får mye kjeft, men hvis jeg brenner meg for hver gang jeg får kjeft, da blir jeg glovarm til slutt. Hvordan opplevde du han da? Skal vi gå videre, eller? Ja, men husker du ikke? Jo. Men det er bare det at selv om dette er et program i Skandinavia, så blir det sett på i Øst-Europa også, med argusøyne. Og da vil jeg igjen, som sagt, vente til jeg virkelig setter meg inn i saken før jeg... Ikke sant? Når jeg ser en politimann banke opp en protestant da, i Minsk, så kanskje det er jeg som har skrudd sammen litt feil, da, men da tenker jeg ikke med en gang politikk. Jeg tenker at hvem er det... Altså, han burde jo ikke få lov til å være politimann. Men når du ikke vil tone flagg, som det heter, er du redd for å ikke kunne reise dit igjen? Eller komme inn? Jeg har jo familie der, da. Ja. Jeg tror kanskje de også bevisst ikke driver og forteller oss om... De vil, altså, bestemødrene mine, jeg tror de er veldig klar over at jeg er en artist, da. Og at jo mer jeg vet, jo mer er jeg utsatt. Ja. Alexander, det er utrolig hyggelig å ha deg med igjen. Og vi skal få inn litt flere gjester, men du skal sitte her med meg i Oslo. Og så skal vi få inn en del gjester, og til slutt så skal du spille for oss. Alexander Rybak, mine damer og herrer. Hope you enjoyed the clip. For more interesting conversations, please hit subscribe.